kjører jeg ned fra sjøsiden, ytterområdet, og ned til båtplassene. Det tilgjengelige båtplasser for alle tomter. Og her ser dere Røstneskilen I bakgrunnen, med veldig kort vei til både Valrøyen og Sverige. Og bak pynten her borte, så har vi også et fellesområde. Så det går an å grille og kose seg. Og båtplassen ut her.